Olje og gass har gjort Saudi-Arabia til et av verdens rikeste land. Det autoritære, men hypermoderne landet har satt i gang et unikt prosjekt kalt Linjen. En smart linjær by som strekker seg 170 kilometer gjennom ørkenen. Den langstrakte byen vil bli 500 meter høy, huse 9 millioner mennesker og drives fullstendig av fornybar energi. Alle varer og tjenester vil være tilgjengelige innen 5 minutters gange, og det vil være et underjordisk transportsystem som kan frakte deg fra ende til ende på kun 20 minutter. Prosjektplanen sier byen vil bli overvåket av kunstig intelligens for å finne måter å forbedre dagliglivet til innbyggerne. De estimerte kostnadene for byggingen er på 100-200 milliarder dollar, men noen estimater er på svimlende 1 trillion dollar. Linjen vil stå som et moderne underverk i et land hvor kvinner diskrimineres, og som mangler religionsfrihet, pressefrihet, ytringsfrihet og demokrati, ifølge FN. Første fasen av prosjektet er forventet å stå ferdig i 2030. Slik lyder noen av reaksjonene på nettet. Jeg har aldri sett en dystopisk idé presentert så positivt. Tenk om du kunne bo i et gigantisk kjøpesenter. Har du vurdert de psykologiske effektene av å bo, jobbe og leke i år eller tiår i en innesluttet bikube? Virker som et kult dataspill. Venter spent på anmeldelser.